der verden her og der. Ingenting kan stoppe Kim Possible. Jeg kan takle hva som helst når en krise truer. Vet du at jeg på vei? Vet du at jeg på vei? Har du hatt dilla på noe siden du ble gravid da? Ja, ikke det helt tatt. Vel, nå får dere masse tid til å pleie ekteskapet. Yes. Takk, Rapunzel. Hva mente du med det egentlig? Å, gi deg nå, Fiona. Du vet hvordan det er. Jeg venter en som her, hver dag i fangenskap. Innelåst er du på vei, i det fjerne skimter jeg. Et slott med deg og meg. Ja, et slott med deg og meg. Spise ost og baguette langs med seien. Gi hverandre sjokoladekreps. Er det noe galt? Nei, nei, det er bare at... vel... det har blitt en liten endring i planene. Vi skal ikke til Paris. Hva? Hvorfor? Fordi vi skal noe mye bedre. Bedre enn Paris? Å, ja. Hvor? Tahiti? Nix. Fresno. Fresno! Fresno? I hva slags univers er Fresno bedre enn Paris, Derek? Å, vær så snill, si at det her ikke er sant. Bare fortell meg at jeg hadde et nervøst sammenbrudd i bryllupet, og nå er jeg på mentalsykehus og får medisiner som gir meg hallusinasjoner. Å, takk og lov! En ekte person! Du er en ekte person, ikke sant? Du er ikke en av de halvt person, halvt maskin, du vet. Hva enn du kaller sånne ting? En kyborg. Å nei! Er du en kyborg? Frøken, jeg forsikrer deg. Jeg er ikke en kyborg. Derek. Det er fantastisk. Går kameraet der? Naturligvis. Bra, for jeg vil ikke at alle fansen dine skal gå glipp av det her. Dette er Susan Murphy som sier... Adjø, Derek! Alene, men ikke uten venn, finner du hjelp og en port av sten. Men vær vaktsom og husk, du blir lurt på din vei. Ønsk bare godt slik at noe godt skal skje deg, for den skatten du søker. Kjør kan nå være deg. Hva er det du gjør? Vet ikke. Ok, alle klare? Carla, nå drar vi! Jeg blir ikke med. Det blir sikkert klein. Vi er ikke mennesker, vi er fugler. Og vi må komme oss ut i jungelen og være fugler, Blue. La barna bli kjent med røttene sine. Hei, vent litt nå. Det kommer til å bli kjempegøy. Ja! Joho! Hvor kommer du fra? Hei, ikke bland deg! Pappa! Pappa? Livet er best i en jungel. Her er vi ville og fri. Det føles i hjertet. Hei, Rosie. Se på disse deilige fruktene. Nydelig. Helt nydelig. Bare se på de insekter. Villene er de beste. Se på denne. Hvor? Hva? Scrubby, du er snart helt blind. Her borte. Lukter herlig. Bare du kan fortelle meg hvor denne kom fra. Fra vannet. Jeg stemmer på Carmelo. Jeg stemmer også på Carmelo.